da han aldri begynner, ikke sant? Manuskriptene ville ankommet forlaget, og de ville straks ha blitt antatt. Bøkene ville kommet ut følgende høst. Etter mange års hardt arbeid ville de endelig kunne kalt seg forfattere. Bøkene ville ha solgt heller dårlig, men heldigvis brydde Erik og Philip seg lite om salgstall. Etter hvert ville bøkenes presise utgrunnelighet ha truffet en uoppdaget nerve i tiden, og bøkene ville oppnådd kultstatus. Den uventede suksessen ville overveldet Philip. I et anfall av hybris ville han i en alder av 23 år erklært sitt litterære prosjekt for fullendt og trukket seg tilbake fra... Nei, det ville heller vært en ulykkelig kjærlighetshistorie som ville fått Philip til å miste troen på litteraturen. Han ville forlatt Oslo uten et ord til sin nærmeste. Etter å ha reist rundt i 3 måneder ville Philip ha nådd ved Seldalen i Frankrike. Synet av Lascaux-dyret, menneskets urkunstverk, ville helt uventet ha overmannet ham, og han ville delirisk ha trodd han kunne japansk, og fulgt etter en turistgruppe fra Hiroshima en hel dag, før han ville kollapset og våknet opp på et lokalt sykehus med diagnosen akutt Stendhal-syndrom. Igjen ville han følt en trang til å skrive. Januar, Oslo. Erik samt til Philip ville blitt et savn også til litteratur. Skrivesperren var et faktum. Det ville vært forfatteren Sten Egil Dahl som ville overbevist Erik om at han var nødt til å forlate landet for igjen å kunne konsentrere seg om skrivingen. Hun var datter av en forlegger hos Gallimard. Faren hadde idealisert henne og dermed gitt henne et mindreverdighetskompleks, både fysisk og intellektuelt, som Erik aldri helt ville kunne hjelpe henne med å komme over. Morgenen 24. oktober ville hun kastet seg ut fra balkongen i leiligheten de delte i Hyde på det landet. Ut fra brevet hun la igjen virket det som om det var deres lykke hun ikke hadde taklet. Erik ville skammet seg over kreativiteten tapet ville ha utløst. De ville møttes tilfeldig den 4. september på en kafé. Nei, på gaten. På metro. En flyplass. Nei, de ville vært i Luxemburghagen. De ville lese hverandres uferdige manuskripter og innsett at de faktisk var i gang med den samme boken. Da boken kom ut, ville den helt uventet ha forårsaket revolusjon i et lite land i Øst-Afrika, blitt bannlyst av Vatikanet, gjort Dalai Lama desillusjonert og formet den gryende seksualiteten til Frode. En 12 år gammel konditorsønn fra Skedsmokorset, idet han tilfeldigvis ville slått opp og hudløst det eneste kapittel i boken som hun.